jeg fant en gammel kjøreseddel fra 1939. Ja. Da ser det ut så at han har startet opp. Ja. Og ja, kjørt og... Men under krigen i 40 og 41 så kjørte han for en kar inn i Hardanger. Oh, ja. Så heter Børve inn i Lofthus. Ja. Og jeg vet... Jeg har funnet noen gamle bilder opp på Hardangervidda, og jeg vet han brøtte på Hardangervidda om vinteren i 41. Ja. Og så kom han nok att her og fortsette med drosje-greier. Jeg vet egentlig ikke, men det måtte jo være da. Han var jo så mye annet arbeid å få under krigen her. Nei. Og jeg vet han hadde V-gass på bilen. Da var vel en av de få private. Så. Jeg hadde V? Ja, brukte knott. Ja. Hva slags bil var det? Nei, det var en gammel amerikaner. Jeg vet ikke om det var en studiebækker eller... Jeg skal ikke nei. Si noe. Lite bilde til ja. Dette her. Nei, jeg så en sånn svart bil, men... En svart, svær og sånn snutebil. Ja. Men de som får med knott, det var vel et sånt apparat bak. Ja, han hadde et apparat bak på. Jeg har sett... Såg da i ungdommen, men da pittlet det sunt og brukte det til andre ting og hifte det, og så ikke brukte noe mer, så da, at, da var det ferdig da, på en måte. Ja. Så. Men det var en bil han hadde da? Ja da. Som til drosje? Da brukte han til drosje og sånne ting, og så fikk de sånn bensin, rasjonering på bensin. Ja. Og jeg vet han hadde lagt til en flaske som han hadde fremme med forgasseren, og så et tau inn i... inn i, til rattet, og dette her drog jo dårlig på motorbakka, så da drog han litt i den og slette litt bensin oppi for å komme seg opp. Så var det noen patenter her som ikke var så dumme. Så da, rett. Så da er det, og etter krigen så kjørte vel litt drosje og og arbeidet der ute i Føkstaden, jeg vet ikke hvor tid han jobbet med da, eller sånne ting. Og så kjøpte han en ny bil da, i 1950, og den hadde jo bildet av den. Da var det mer enn Arnold kjørte mer, og mer eller mindre kjørte, og han var i arbeid der ute, og han Faustheim. Ja. Men han som kjøpte... Ja, han som var far som hadde drosjeløyve, faktisk frem til rundt 1960. Ja. Og jeg husker når han kjøpte den siste mangaen i 57, jeg husker han måtte ha et løyve her, så jeg husker, ja, de måtte jo ha løyve for å få kjøpe bil. Ja, akkurat. Da måtte han ha på den første år da, i 1950, men jeg husker han. Et løyve da i 57 til skiftet bil. Ja. Og da var en 56-modell, og den var en demonstrasjonsbil som Chevrolet hadde kjørt med. Ja, ja. Hva slags merke var det da? Standard Vanguard. Standard. Engelsk. Ja, det var i begge da, så da var bilene da. Så den første han kjøpte i 1950 var da en ny bil også? Ja, det var en ny. Det var i stasjonsvogn. Det er den jeg har sett noen bilder til, kanskje? Ja, den har du nok sett noen bilder til. Så den du var med, hadde du med her. Ja, det er på tur og... Ja da. Med Saltnesen og... Ja, okay. Ja da, stemmer. På tur til Sverige. Ja da, det var noen folk. Da i den tiden, langt frem på 60-tallet, så legde drosje og gjerne kjørte en tur om Hardanger og Voss og sånt, ja. Så. Men jeg forstod altså på å gjøre det så at det var på en måte en tur som var litt sånn felles interesse da, men ja,
så var det ikke en sånn ordinær drosjetakst i det da. Nei da. Men det var på en måte et legeprosjekt. Ja da, det var det nok sikkert da. Sånn sett. Ja da. Det høres svært ut altså, å legge drosje til Sverige. Ja, det er rett. Det drøyt ut. Neida, men det var folk som fremover 60-tallet så legde drosje ut gjennom kjørte en tur om til Voss eller Langner og litt sånt. Ja. Så da var jeg med på legging en dag og sånne ting.